Welcome to Russian fairy tale. Today, ты требук на русский Сибирь фьер Советск. Bor det mye folk i distriktet her, da? Nei, det er bare Tør jeg spørre hvem det er som står for kriminaliteten? Ja, det er jo også jeg, da. Du vet, det er viktig å skille mellom jobb og privatliv.